Forkurs i matematikk, oppgave 208F. Vi skal her regne ut dette uttrykket. Og vi ser aller først at vi har disse store hakeparenteser her, som gjør at vi skal opphøye alt det som står inni her, i andre. Og hvis vi stirrer litt på det uttrykket her, så ser vi at vi kjenner det litt igjen, i den forstand at det er på samme form som denne kvadratsetningen. Så la oss se litt på akkurat det. At det der og dette er veldig likt. Så hvis vi i vårt tilfelle setter a lik 2x, det er den, og y, altså vår b da, er lik y, da ser vi at det med miksfortegn, altså a pluss b, a minus b, er a i andre, b i andre, uten kryssledet. Fordi at kryssledet, når vi har en miks mellom pluss og minus, det kansellerer hverandre, sånn som vist i detaljene, på side 18 i kompendiet. Og derfor kan vi skrive denne ligningen på følgende form. A pluss B. A minus B. I andre. Og nå kan vi regne ut det som står inni parentesene for seg selv. Altså vi gjør utregninger inni parentesene før vi kvadrerer. Så da får vi ifølge konjugatsetninga, a i andre minus b i andre. A i andre minus b i andre. I andre. Og som sagt, da har vi altså brukt denne setninga, konjugatsetninga, der vi har miks mellom pluss og minus. Ok. Og nå kan vi ikke si at dette her er a i fjerde minus b i fjerde, det er veldig feil. For det opphøyde i andre betyr, det er jo dette gange dette. Der whatever står inne i parentesen her, som i dette tilfellet a i andre, b i andre. Og da må vi igjen bruke pilmetoden. Som blir altså den gange den, som blir a i andre gange a i andre. Den gange den, som blir a i andre minus b i andre. Som blir minus a i andre gange b i andre, ja. Så tar vi denne, som blir minus først. B i andre gange a i andre. Og til slutt, minus og minus gir pluss. B i andre gange b i andre. Ok, og da ser vi det at det her, det er jo i samme familie, fordi at a i andre, b i andre, er det samme som b i andre, a i andre, altså rekkefølgen betyr ingenting. Det her, som en liten digresjon da, det stammer jo fra det faktum at 7 ganger 3 er 3 ganger 7. Altså at vanlige tall, de kommuterer, altså at rekkefølgen ikke spiller noen rolle. Så dette her er da bare minus 2 a i andre, b i andre. Som gjør at vi ender opp med a i fjerde blir det her. A i fjerde minus 2 a i andre b i andre pluss b i fjerde. Og da altså legg merke til, dette her er lik dette. Altså, det er ikke lov å ta i andre bare i hvert enkelt ledd her nå. Fordi at i andre betyr at vi skal gange dem med hverandre. Og da må vi pilmetoden, og da får vi noe annet. Da er vi nesten i mål, for da trenger vi bare å sette inn for a og b, og da får vi 2x i fjerde minus 2 gange a i andre, og a er dette, 2x i andre gange b som er y i andre pluss b som fortsatt er y i fjerde. Og da blir dette her 2 i fjerde er 16, x i fjerde minus, og så får vi her 2 i andre, det er jo 4, gange 2 er 8, og så er det x i andre, gange y i andre, pluss y i fjerde. To strekk foran og to strekk bak.
Så legg merke til en ting. Her, når toeren står utenfor her, da potensregelen sånn at vi kan ta x i andre og 2 i andre på hver enkelt av dem, fordi at det ganging mellom. Her derimot kan vi ikke ta den toeren over dit og over dit, fordi at her det minus mellom faktorene. Og da går ikke det. Men her går det fordi at det ganging mellom, og da blir det her 2 i andre, altså 4 ganger 2, som blir 8. Og toeren skal virke på x, altså x i andre.